Nå skal jeg vise deg hvordan vi tar ut kassetten fra mobilen. Så det første vi gjør er bare å åpne luka. Da har vi kassetten her, så har vi en blå hendel i bunnen. Den løfter jeg bare opp. Trekker jeg rett og slett bare kassetten ut av bilen. Videoen her er en del av en serie av flere videoer vi har laget for å vise deg hvordan du bruker en mobil. Jeg hadde satt pris på om du hadde likt kanalen vår, gi en tommel opp, og gjerne legge igjen en kommentar i kommentarfeltet om du fant videoen hjelpsom. Hvis jeg nå vil tømme kassetten, så er det første jeg gjør, og så trekker den hendelen ut til venstre side sånn. Så tar jeg ved lokket her, så skrur jeg det av. Deretter så tar jeg bare tak i kassetten her, og bakkant her. Så trykker jeg inn i knappen her, for å slippe vakuum inn i kassetten, og da er det rett og slett bare å tømme. Etter du har tømt, så tar jeg bare lokket, skrur det på igjen, og da kommer det som er viktig, og det er fyll på sanitærvæske. Det må du gjøre hver gang etter du har tømt kassetten. Nå trekker jeg den frem, så kan jeg åpne hendelen her, og nå kan jeg fylle i sanitærvæske på tanken. Du har flere typer sanitærvæske, men i dag så tok jeg med et par typer for å vise dere. Du har for eksempel Biltema sin, som ser sånn ut. Da er det sånne tabletter her, som løser seg opp i vann. Da må du ta den ut av posen først. Men den andre typen som jeg liker å bruke, det er Tedford sin. Den lukter veldig godt. Da er det sånne poser som dette her. Så da kaster jeg rett og slett bare oppi hele posen sånn som dette. Og så skyller jeg etter med vann. Da har jeg funnet frem vannkanna mi, og på akkurat den typen jeg bruker, så er det 2 til 3 liter vann. Så da fyller vi bare oppi her. Når det er gjort, så tar du bare og flipper over den her, dytter på lokket, og nå er det bare å ta kassetten og sette den inn. Pass på at den klikker på plass, og nå er toalettet klart til bruk. Et annet triks som jeg kan vise dere, at flere av kassettene her har et håndtak, så da vipper den bare på høykant, tar du tak i her, og nå kan du rett og slett trille med deg toalettet som en koffert. Da har jeg kommet meg på innsiden av bilen, og her har vi toalettet. Nå kunne jeg egentlig ha fylt sanitærvæska rett oppi toalettet her også, så det er litt mer koselig å holde på med. Men når du skal bruke toalettet, så er det lukket nå, så da må du åpne det med hendene på siden først. Sånn. Da er det bare å gå på do. Når du er ferdig, så holder du bare inn spyleknappen, så vil det spyle toalettet. Etter det har rent fra seg, så lukker du bare toalettet på hendene og slår ned lokket. Når det kommer til toalettpapir, så kan du bruke vanlig toalettpapir hvis du vil, men du har også den typen her, for eksempel fra Tedford, som er laget for toalettene her. Det løser seg enklere opp og enklere å holde på med.